Vent litt. Jeg tror jeg ser noe helt nederst. Du store, vi vant! Vi er rike! Vi er ikke bare rike, vi er faktisk søkkrike! Ja, som sånne bedriftspamper! Ja, vi skal leve som pamper av bedrift, og aldri skal noen stoppe oss! Hvem er det? Det er skatteetaten! Hva for noe? Skatteetaten, det er under Finansdepartementet! Det er en offentlig etat som har ansvar for at skatter blir betalt. Og skatter er... Så fint at du spurte, Star. Penger vi betaler til staten for å betale for viktige tjenester som veier, brannvesen, helsemyndigheter, renovasjon og mye, mye mer. Men jeg vil ikke at noen etat skal ta pengene mine. Nei, det var slitsomt å åpne den posen og spise seg helt til bånds. Slapp av, de kommer ikke til å ta alle pengene våre. De tar bare halvparten. Halvparten, Robin? Hvor grådige kan disse etatsfolka bli? Hør, selv etter at vi har betalt skatten vår, er summen som vi får beholde fortsatt enorm. Bare glem det! Jeg vil ikke betale skatt. Disse skatteetatfolka er skikkelig onde, jo. Jeg synes vi skal kvitte oss med dem. God idé, Star. Asara Metrion Sintos! Hva har du gjort, Raven? Jeg laget en verden der skatteetaten ikke finnes. Men uten dem så er det jo ingen som betaler skatt mer, og alle de statlige tjenestene vil forsvinne. Greit for meg. Vi trenger ikke tjenester, Robin. Ja, vi skal bruke pengene våre mye lurere enn de statsfolka vil ha gjort. Så hvem vil være med på handletur? Sjekk den her, da! Den er hjulkapselig av gull. Elegant. Og jetmotor. Hestekrefter. Den har til og med boblebad. Så avslapp dere. Vann. Å kjøpe sportsbil er bortkastet penger. Den synker en tredjedel i verdi i det vi tar den i bruk. Hva så? Vi har kofferter fulle av penger! Ja, vi lever pampelivet nå, baby! Så la oss nyte nyanskaffelsen ved å få den til å si... Ja, det her blir fett! Ikke den flotte bilen! Den er total vrak, Yo! Hvem lagde huler i veien? Det er ikke huler, det er huller. Men hvorfor er det ingen som tetter dem? Fordi det er ingen som betaler skatt mer. Ingen skatt betyr ingen penger til vedlikehold. Fort, Titans! Vi må slukke denne brannen med en gang! Slapp av. Alt vi må gjøre er å ringe brannvesenet. Beklager, dette nummeret er ikke i bruk. Brannvesenet eksisterer ikke lenger siden det betales av skattepengene! Det går bra. Jeg er sikker på at den slukker av seg selv. All denne spenningen har gjort meg skikkelig sulten. Jeg vet om et bra burgerskje i nærheten. Høres bra ut. Ja, visst! La oss kjøpe et helikopter og fly dit, da! Ja! Wow, for en flott bruk av pengene våre.